stad i kongeriket Norge og en storby rasende utvikling. I sentrum av denne utviklingen finner vi det kongelige Fredriks universitet. En tumleplass for ny forskning og akademiske krumspring. Og er det rart at unge, kloke hoder fra hele landet braser ut av ymse skogholt for å ta del i dette kunnskapseventyret? For mange er dette første møte med brostein, larm og trikk. Hva man tror om det ikke kribler i magen på denne karen. Men her skal det læres. Og første stopp er Domus Academica, der man kan melde seg for umiddelbar kunnskapstjeneste. Alt er lagt til rette for lange timer i engasjert debatt om våved litteratur og fysikkens mange gåter. Se så, lykke til! Og storbyen tar imot alle fra alle lag i samfunnet. Tidligere var studier forbeholdt de velstående, men nå kan selv en fattig gårdsgutt få ta del i undervisningen. Og når man snakker om solen, heisan, kamerat! Hvordan var det første møte med akademia? En fornøyd student der, altså! Men selv om storbylivets fristelser venter, er det nok best å pugge litt før man svinger seg av gårde. Oppsann! Læreboka er visst gått i arv fra far til sønn siden Karl den 12. tid. Nei, du må nok skynde deg til bokhandelen og kjøpe deg årets utgave. Der var pensum i boks. Nå er det bare å telle hvor mange riksdaler man har igjen. Til kost og logi. Blir det hybel eller hus? Ikke det, sier du? Ikke noe problem. Storbyen er full av muligheter, og det er nok bare å søke husrom hos de innfødte. Der det er husrom, er det hjerterom, heter det på folkemunne. Eisan, ergelig det der. Men for en lystig student skal vi ikke dette sette noe dempe på stemningen. Se så, her har de et flott krypinn, man kan benytte i hvert fall de første månedene. Det er klart at konsentrasjonen svekkes en smule etter noen uker uten mat, men som man sier, i nøden eter fanden kjøttpølse! Hurra! Hurra! Nei, for denne karen går visst alt på tverke. Hva var dette for en skapning? Snill, vakker og intelligent. Tre ting på en gang. Er slikt mulig? Se så, reis deg opp. Vi studenter må stå sammen, skape vår egen lykke. Ikke vær lei deg. Bli heller med oss og gjør noe med situasjonen. For nå står studentene sammen for felles rettigheter, koste hva det koste vil. Og dermed så Oslo-studentenes egen velferdsorganisasjon, SIO, lyset i 1939. Og derfra gikk det slag i slag. SIO overtar studentenes lånekasse, og det innføres en semesteravgift på 5 kroner som skal drifte organisasjonen. I 1940 overtar SIO serveringsstedene Aulakjelleren og Blindernkjelleren, og de starter servering av middag til 9 øre, og gratis kålrabi til frokost. Etter krigen er det bolignød i Oslo, og studentene blir nødt til å bo i tyskerbrakker rundt omkring i byen. Men etter mye frem og tilbake stiller Oslo kommune en tomt på Sogn til disposisjon. Sogn studentby står klar til vinterolympiaden i 1952. Og dermed var kappløpet i gang for å dekke det stadig økende behovet for studentboliger i hovedstaden. På campus overtar SIO driften av bokhandel, antikvariat og reisekontor. Hurra, hurra, roper barna studentene når de endelig får et etterlengtet tilbud. For studentenes småbarnstue åpner i 1952. For å ta vare på studentenes til tider skrantende helse etablerer SIO i 1954 studentenes helsestasjon. Studentsamskipnadens idrettsavdeling ser dagens lys i 1970. På 70-tallet vokser antallet studenter jevnt og trutt, og SIO bygger studentboliger alt det reimer og tøy holder. Antall barnehageplasser må nesten tidobles på 10 år. Bokhandel på Blindern blir utvidet videre, mens antikvariat blir lagt ned og reisebyrå selges. Studenter fra det store utland kan etter 1979 ta i bruk sosionomtjeneste om de skulle ha problemer. Et karrieresenter etableres for å geleide studentene ut i arbeidslivet på best mulig måte, og nye kaféer, treningsanlegg, boliger og andre tilbud etableres fortløpende.
Og nå I dette nye millennium velferdstilbudet til studentene større og bedre enn noen gang. På over 40 serveringssteder kan man oppleve mat fra alle verdenshjørner. Alle burde unne seg noe godt å tygge på I en hektisk hverdag. Hva med en meksikansk chili-vraps? Ikke akkurat mors lune lefse det der, hva? I våre mange studentboliger og studentbyer kan man nyte livet og slappe av mellom slagene. Og man tilbyr I dag moderne bekvemligheter som innlagt strøm, samt eget bad og kjøkken. Hei der! Kroppsvasken kan du ta I egen bopel fra nå. Ingen læring uten pensum, og våre bokhandlere har tusener på tusener av fagbøker for alle studieretninger. Og noen mindre faglig sterke titler. Skulle nå uheldig være ute, kan du trøste deg med at vi har en omfattende helsetjeneste som lapper deg sammen igjen. Mot I brystet, vett I panne, stål I ben og armer, ja slike spreke gutter, det vil Norge ha. Og damer også for den sakens skyld. Og I studentidrettsens toppmoderne treningsanlegg finner man alltid en øvelse som passer. Ryggen rak, like fremover. Etter en god treningsøkt det ingenting som topper en god overraskelse. Heisan, kjæresten bolle I ovnen? Fortvil ikke, med over 600 barnehageplasser kan nok si å hjelpe deg der også. Ja, med et mangfold av tilbud og tjenester studentenes egen velferdsorganisasjon klar for det meste. Så nå det vel toppen å være student I Oslo.